får vi teste ventilen. Det fungerte. Der fikk den av varm, ja. Der fikk den. Da ser vi også at vannet stopper. Så kan du kvittere alarmen og se om du får på vannet igjen. Gjort det. Så setter jeg på vannet igjen. Alt er gjort. Der kom vannet på bakken. Der kom. Så du sitter med deg i kveld, og så kjører du.